Ja, da står vi her. Det midnatt. Det Ljusdal. Det fredag kveld. Vi har akkurat slått kamp i ritt. 5-1. Begynner med deg, Stian, veteranen her. Kan du oppsummere kampen? Det var en match med bra fart, bra passningsspill. Skårer vi 5 mål, som vi også fornøyd med. Det var en morsom match. Jeg synes jo vi går ut i kampen her nå med virker som vi har mer selvtillit og ikke noe passningsfeil, passningene sitter. Følte seg rett og slett, er det det at motstanderen er litt svakere, eller er det det at vi har bygd på oss litt selvtillit nå? Nei, jeg vil si det er kanskje en god blanding. Vi pratet om før matchen om at vi skulle skjerpe opp litt og sette passningen på køller direkte og fart på hjernen, så da vi gjorde jo det kampen der, så det synes jeg ble bra. Herman, det din første turnering her i Ljusdal. Hvordan det å spille med de store gutta? Nei, det jævlig gøy å være med A-laget til Ljusdal. Det en cup jeg har gledet meg til å spille lenge, så det veldig gøy å være her.